Vi har vært gjennom en helt spesiell uke, eller er vel rundt nå 10 dager siden George Floyd ble drept. Det som på bildene ser ut som uaktsomt drap, som han også da politimannen er blitt fengslet og siktet for. En helt urimelig bruk av tvangsmakt fra politiets side mot en gjerningsmann det er også vanskelig å si hvilken grad han faktisk gjorde motstand, men det er åpenbart at han har problemer, og han sier også flere ganger at jeg kan ikke puste. Nå er det jo, obduksjonen tyder vel kanskje på at han var påvirket av andre stoffer, hadde også underliggende helseproblemer som gjør at han hadde en dårligere tåleevne, men det er uansett veldig vanskelig å se på den videoen, og jeg tror så å si alle sammen reagerer med avsky mot politimannen som rent faktisk har gjort, som rent faktisk utførte det. Og så er det da spørsmålet i hvilken grad de tre andre politimennene som var involvert der burde agert for å stoppe det, i hvilken grad de er delaktige og medskyldige i det som har skjedd. De er også nå, så vidt jeg forstår, sikta i staken. Men dette er jo politivold, noe man kan se på bildene, vanskelig å komme bort ifra det, men det det har blitt slått opp til og gjort ut av det er jo da rasisme, at dette, hva skal jeg si, dette overgrepet, dette uaktsomme drapet skjedde av en hvit politimann mot en svart mistenkt, en svart gjerningsmann, og at det er det som er det viktige ved hendelsen, at det var det også som da var motivet, eller det som var den underliggende årsaken til at politimennene her behandlet denne mannen på den måten de gjorde, fordi han var svart. Det er jo en mulighet, men det er på ingen måte det bildene i seg selv viser oss. Det er noe som er skapt i omstendighetene rundt, og hvordan denne hendelsen rent faktisk har blitt framstilt, og hvordan da for så vidt først aktivister, de som reagerte på sosiale medier, men som veldig raskt ble plukket opp av de etablerte mediene, hvordan dette er framstilt og kjørt fram, og hvordan man ut fra denne hendelsen har begynt å snakke om ikke bare rasisme i politiet i USA, men rasisme i hele samfunnet, på alle nivåer, politisk, i forretningslivet, utdanningssystemet, og da selvfølgelig med å knytte rasismen til den rasisten, og nå gjør jeg hermetegn, som sitter i det hvite hus, altså Donald Trump. Og ikke nok med det at rasismen skulle da florere i USA, dette er også blitt brukt nå til å snakke om rasisme i Norge, i andre vestlige land, og Lars Gule klarte også å trekke inn at dette bekrefter hvorfor, og legitimerer hvorfor muslimer i Europa er sinte og frustrerte, for de også blir utsatt for rasisme. Det er altså ikke bare rasisme å se på hudfarge, men det er også imot religion. Og det har også da ledet til i dag at norske statsministeren går ut og snakker om rasismen også i det norske samfunnet. Hun har tidligere da, etter at hun faktisk var ute og påpekte at det var høyere kriminalitetsrater blant de svarte, måtte etter kritikk trekke dette tilbake igjen, og har nå da også gått ut i amerikanske medier og snakket om rasismen i den inngrodde rasismen i USA. Noe som er en ganske grov påstand å komme mot et annet samfunn, og ikke minst da med tanke på at USA også er alliert av Norge. De etablerte mediene, i USA så er det jo delt, der har man jo Fox News og en del andre som på en måte er på republikansk eller konservativ eller mer det vi kaller sunn fornuft-posisjonen, som ikke lar seg rive med i den kampanjejournalistikken som mange andre, da i særlig grad CNN, MSNBC,
Washington Post og for så vidt også New York Times, men noe tross alt jeg har fulgt litt med på dem nå, noe mer balansert fra den siden. Men CNN har vært ekstreme I å kjøre fram en agendajournalistikk og peke på Donald Trump som ansvarlig for dette og snakke om rasismen og også legitimere demonstrantene, inkludert de voldelige elementene og den rene plyndringen som har skjedd I USA nå i denne perioden her. Altså en fullstendig mangel på objektivitet og noe som ikke kan forsvare begrepet journalistikk I det hele tatt, det som CNN har kommet med, og det har selvfølgelig da tjent til å piske opp denne stemningen. Det har blitt plukket opp også I Norge. En fullstendig ensidig, enhver kritisk balansert røst tør nå ikke uttale seg I det hele tatt og slipper ikke heller til. Det nærmest oppfattet som en slags blodtåke som finnes. Jeg ser det når vi kan følge med på NRK I går på Dagsrevyen I forhold til disse demonstrasjonene som skulle avholdes I dag. Jeg leser det her inn på fredag. Så selv om det da var satt ned foten fra politiet sin side, så kjørte Dagsrevyen på en linje om at ja, men det kommer nok likevel ganske mange, tror dere ikke det, selv om politiet sier nei, og de gjentok tidspunktet den demonstrasjonen skulle være på utenfor den amerikanske ambassaden flere ganger, for å rett og slett, det kom så klart fram, oppfordre folk til å møte opp I store mengder, sanksjonert av NRK, som de også da har noe å dekke I den forstand for å underbygge dette narrativet, den fortellingen om at rasismen florerer. Det da demonstrasjoner som har kommet fram, hvor også da mediene har gitt stemmer til mennesker I Norge som mener seg utsatt for rasisme. Det være seg fordi de svarte, eller muslimer, eller på andre måter da, ikke etnisk hvite, etnisk norske, og derav blir diskriminert. Jeg påstår ikke at det ikke diskriminering, og at man ikke tenker i noen grad ut fra hudfarge også I Norge og I USA. Det vanskelig å komme bort fra at vi ikke tenker I de termer. Det ligger vel nærmest innebygd I oss å gjøre det, og det ikke bare hvite som gjør det. Det gjør også svarte. Det gjør, hvis du ser på pakistaner I Norge, de gifter seg jo nærmest ikke utenfor sin egen gruppe. De gifter seg også med nære slektinger. Muslimer holder seg for seg selv. Dette allmenne vanlige, og det kan man gjerne beklage, men det ikke bare hos hvite at dette eksisterer. Og om det noen som har klart å bygge denne, hva man kaller rasismen, eller fremmedfrykten, eller denne barrieren mot andre grupper, folk med andre hudfarger, kommer lengst I det, så vil jeg jammen påstå at man kaller hvite mennesker kommet lenger enn de aller fleste I så måte. Så går for eksempel til Øst-Asia, så man kaller rasismen helt eksplisitt og uten at de skammer seg. Det gjelder land som Japan, Kina, Korea og så videre. Så alt må jo settes her I relativ forstand. Og det at vi driver nå gjennom og pisker oss selv, dette med hvem vi skal ha, selvhate så typisk for en bølge som en tendens som har vært I Vesten I det minste siden 1960-tallet, men som selvfølgelig startet allerede rett etter andre verdenskrig, og som jo for så vidt har røtter også tilbake I kristendommen. Dette å anse seg som syndig og så videre, men som har virkelig skutt fart de siste 10 årene, som har blitt prenta inn I utdanningssystemene, og som særlig en oppvoksende generasjon da, etter 1960-tallet, har fått veldig inn med tesje I utdanningssystemet. Og selvfølgelig så også dynamikken sånn at hvis noen mennesker I grupper kan unnskylde sine egne feiltagelser, sin egen mislykkethet med at systemet, med at samfunnet skyld I det, at de selv ikke skyld I sin egen ulykke, så griper folk den muligheten der. Folk ønsker å være offer for ytre omstendigheter som forklaring på at de selv ikke når opp. I noen tilfeller så det selvfølgelig sånn at det man kaller strukturell rasisme eller vanskeligheter for noen grupper av ulike årsaker å nå opp. Men det ikke bare på grunn av rase eller religion at man kan ha de vanskelighetene der, men det også veldig mange muligheter man har fått, og mye mer enn man hadde historisk, og mye mer enn man hadde mange andre steder, de mulighetene man faktisk har til å slå seg opp, og det gjelder ikke minst også I USA, som også blir påpekt av mange. Og det vi har kjørt ut et par videoer nå,
på Reset de siste døgnet, som viser svarte mennesker I USA som frustrert, veldig frustrert over den, skal si, den agendaen som nå spiller seg ut, og måten de blir gjort til offer fordi de svarte. Som en sa, jeg svart, og jeg ikke et offer. Jeg har muligheter, og dette fokuset på at svarte drepes av hvite, I aller fleste tilfellene så det svarte som dreper andre svarte. Kriminaliteten skyhøy, det står for over 50% av voldelig, 60% av ran, over 50% av drap I USA. Svarte selv om de bare 13% av befolkningen. Ja, så forklarer noen det på grunn av omstendigheter, de blir diskriminert og så videre, men det på ingen måte hele forklaringen. Det sier også svarte selv. Og det jo, hvis man ikke skal si, tar tak I sin egen adferd, prøver å gjøre noe med den, bare skylde på samfunnet, så kommer ikke ting til å bli bedre. Man må jo virkelig stille seg spørsmålstegn her. Hvem det som rasistene? Hvem det som tenker I form av rasetermer hele tiden? Det de som påpeker og påstår at det rasisme? Eller det, skal jeg si, de som har et mer balansert forhold til det? Og det gjelder også denne hendelsen med George Floyd. Det I utgangspunktet som jeg startet med, en politimann som begår et overgrep mot et annet menneske. Det to mennesker involvert her. Og hvem det som fokuserer så mye på at dette en hvit og en svart? Det bør de gå I seg selv og fokusere og tenke over hva og hvem det som her tenker I rasistiske termer og tenker I form av rase og prøver å projisere denne rasetenkningen over på andre, samtidig som det de selv som tenker mest på det. Vi har kommet langt I dette samfunnet I forhold til å være åpen og inkluderende. Jeg tror både med tanke på hva vi har nærmest biologiske forutsetninger for å gjøre I den forstand at fremmedfrykten, det har jo sosialantropologien også vist, veldig inngrodd. Fremmedfrykten veldig inngrodd, så det sannsynligvis liksom noe som nedarvet I oss. I form av evolusjonshistorien og hva som har vist seg å virke, samtidig som vi har klart gjennom også en del av de universalistiske ideologien. Kristendommen jo en sånn som har prøvd å bygge, bygge broer over de familiemessige, de stammemessige, de etniske, klanmessige grensene som historisk har vært satt opp og si at alle mennesker da både like under åsynet av Gud, som jo har kommet inn I kulturen, også vært et ideal som da har en universalistisk ideal som har ligget der veldig tydelig vestlig gresk-jødisk tradisjon og som har på en måte hatt et skal ikke bli for vanskelig med begrepen dialektisk forhold da til mer spesifikke gruppemessige tendenser, nasjonalisme og så videre, som har lagd den mixen som det har, men den universalistiske tendensen langt sterkere I vestlige samfunn I mange andre samfunn, så vi har kommet lenger på det området, og jeg tror at et overdrevet fokus på rasisme og det å forstørre problemet utover hva det faktisk hvor stort problemet det vil forsterke problemet. Det vil ikke gjøre ting mindre, det vil ikke gjøre fokuset mindre på hva man kan kalle rase eller forskjeller mellom grupper. Det kommer til å gjøre det verre, og det kommer til å bli en motreaksjon mot det, fordi ting blir tatt helt ut I absurde proporsjoner, sånn som det nå. Det vanskelig å si hva etterspillet av det her kommer til å bli, eller hva fortsettelsen av det her kommer til å bli. Det klart at det utnyttes jo nå av demokraterne, av de progressive liberale mediene, MSM I USA, og de ser jo, og de håper nå og tror nok også at de har liksom funnet måten å ta rotta på Donald Trump på I forhold til valget I november. Det åpenbart at dette knyttet også til det, og prøve å delegitimere han mest mulig, hvor de disse kampanjene kjører. Nå får vi se litt hvordan da utviklingen de siste dagene, så har disse protestene roet seg ned, og det forventet at det kommer. Folk orker ikke, folk har det ikke så ille at de gidder å gå ut på gatene og demonstrere så mye og så massivt at det faktisk skulle kunne
kunne vedvare over lang tid. Og jeg tror nok også mye av grunnen til at de har nå kommet på banen, det var en frustrasjon i USA på grunn av disse lockdown-tiltakene. Folk er frustrerte, bor trett og trangt i ghettoer i utgangspunktet, så må du holde deg stort inne, kan ikke være så mye ute av. Det har bygd seg opp en frustrasjon på grunn av corona-lockdown, som også er en del av det vi ser med den plyndringen og alle demonstrasjonene. Nå blåser jo også de andre mediene og demokratiske politikere som tidligere har hindret folk å la ned forbud mot å møtes i kirker og så videre. De løfter jo ikke en finger for å opprettholde smitteverntiltak i disse demonstrasjonene som er nå. Så det er jo en opportunistisk kynisme og et hykleri uten like som foregår her. Så en av de må jo forvente at koronasmitten kommer til å gå en del opp igjen, også i USA. Det kommer til igjen til å bli høyere på agendaen, ikke bare på grunn av disse demonstrasjonene, men de åpner opp samfunnet i mange delstater nå, og gjør det også ganske raskt, uten at de egentlig har fått smitten under kontroll. Sånn at det er et større antall smittede som igjen kan starte nye utbrudd i USA enn det er for eksempel i Norge, hvor man har fått ned antallet smitta på et veldig lavt nivå når vi nå åpner opp igjen. Og jeg tror når det gjelder for Norges del, så kommer vi sannsynligvis til å ha noen gode måneder hvor vi kan operere ganske, ganske fritt og ganske som før. Og så tror jeg nok vi må være forberedt på, ja, det kan unngås, men jeg tror vi må være forberedt på, når vi kommer ut på høsten, så vil vi få en oppblomstring igjen av antall smitte. Da spørs jo da hvordan vi skal håndtere det. Vi da heller bør på en måte la det litt mer gå sin gang og ikke få disse panikkartede tiltakene som vi hadde i mars, eller om man, hvor mye man strammer inn. Altså jeg er av de som mener at altså med dette nye koronaviruset, så det er, de tyder på at det er ikke bare og denne sykdommen der, det er liksom, det er verdt, og det er ikke bare en influensa, det er relativt seriøse ting, det kan også slå ut for yngre, så det er liksom, det er verdt å kontrollere det, samtidig som vi må ta hensyn til de økonomiske kostnadene ved å stenge ned, og at det å fullstendig ta knekken på det fra et samfunn, eller fjerne dette i virus fra et samfunn, det er ikke mulig. Så vi får se hvordan dette utspiller seg. Jeg tror vi har en mulighet til å klare høsten som noenlunde, men det kommer tilbake, og særlig nå som vi også åpner grensene, tillater mer reiser, så selv om det skulle nærmest bli utryddet, viruset vil bli utryddet i Norge, så vil det komme tilbake igjen hit, fordi det ikke er utryddet andre steder. Og antallet smittetilfeller på global basis øker jo også i skrivende stund, selv om man, hvis man er i Norge, kan man få inntrykk av at dette viruset nærmest er slutt. Det er over, utbruddet er over, det er på ingen måte tilfelle hvis du ser på global basis. Det kommer til å ligge med oss, og det vil også spille inn i forhold til økonomiske dimensjoner. Så vi da ser hvordan dette kommer til å slå ut da når det gjelder valgkampen i USA til høsten. Akkurat nå så ser ikke meningsmålingene bra ut for Donald Trump, og ut fra den mediedekningen som er nå. Men det er lenge til november, og det er veldig mange viktige, holdt jeg på å si, viktige baller i lufta nå, som også har potensialet til å eksplodere hvis de faller i bakken. Sånn at både når det gjelder økonomien, når det gjelder de kulturelle prosessene og disse kulturkampene som foregår, og den dynamikken som er der, hvordan ting har satt seg på spissen, kan være ting som endrer seg. Og det kan også være sånn at det fører til denne voldsomme kampanjepreget av journalistikken fra vestlige medier, kommer til å få en rekyl tilbake igjen. Sånn at du vil kunne se motreaksjoner, og av de mange som nå også begynner å ta til ordet og sier at vi kjenner oss ikke igjen i den beskrivelsen som blir gitt av den rasismen dere påstår. Og det er ikke bare hvite tør jo nesten ikke å si det i det hele tatt nå. De er kua, passive, alle bare aksepterer at det skulle være så mye rasisme og så videre. Mens det er av svarte selv som kommer ut og sier dette her, sier disse, holdt jeg på å si, sannhetenes ord, som det også er tilfelle da i Norge som vi har hatt lenge, hvor det er nærmest bare innvandrere som kan gå ut og faktisk sette hale på grisen om hvordan ting faktisk er i Norge, mens da hvite etniske nordmenn ikke tør å si noen ting i forhold til hva som er realitetene. I USA så har man kommet lenger i den forstand at man har etablerte medier som Fox News,
Og andre som også begynner å vokse i størrelse på høyresiden, som tar et annet narrativ, som en motstemme. I Norge det jo fryktelig ensidig. Alle de andre mediene, men da unntak av Dokument og Reset, kjører denne her konsensuslinja, den piskende, selvpiskende linja, den ekstremt politiske korrektheten inntil det selvutslettende som nå kjøres fram i alle de andre mediene med alle de ressursene, alle de leserne de har. I Norge så det ingen tvil om at majoriteten av nordmenn lar seg prege av det narrativet som kommer i de etablerte mediene. Og her har vi ikke den balansen. Dermed så det også viktig at dere leser Reset, at dere deler Reset-saker, og det ingen tvil om at det gjøres. Vi har veldig gode tall på sosiale medier, så det skaper engasjement, og det et marked for det. Vi trenger også, vi var jo sånn ute med en kampanje i forhold til å tegne abonnementer. Vi trenger ressurser, vi trenger at leserne, lytterne, støtter oss også økonomisk for å kunne stå imot prøve å stå imot det, hva skal jeg si, det ensidige, den kampanjejournalistikken som fra de andre side. Og nå har vi også fått ekstra utfordringer på Reset etter at NTB la ned foten for kommentarfelt på sine artikler. Og i den grad vi må merke alle NTB-sakene. Så det som nå skjer at vi må skrive om mye flere av sitatsakene som vanligvis kom fra NTB, må vi gjøre noe med våre egne folk og våre egne ressurser. Det tar tid, samtidig som vi har vært tvunget til å kutte ned på kostnadene våre på grunn av vi kan ikke gå med underskudd til evig tid på Reset. Jeg måtte ta noen grep, så vi tilbake i en situasjon hvor vi ekstremt overarbeidet i forhold til de oppgavene vi strengt tatt nå har. Så jeg bare oppfordrer dere til det. Tegn abonnement, da får dere en gratis bok tilsendt, Veien til Reset. Den fortsatt aktuell, etter min oppfatning. Greit lesestoff å ha i sommer, og ellers doner. Vi trenger hjelp i den kampanjen, hva skal jeg si, for å motstå den kampanjen. Man kan på mange måter si, den kulturkampen som pågår nå, ekstremt viktig med tanke på Norges og Vestens politikk og sjel i tiden fremover. Så, ikke gi opp. Vær engasjert, vit at det motstemmer til det hysteriet som har vært piska opp nå de siste 10 dagene.